runner, let him start. Riders ready, watch the gate. Og det er heat 2 av 3 i vei. Semifinalen, 10 til 11 over. Der er Lundberg inn i første bøyen. Og nå alle straks ut på den andre strekken. Det er en fight mellom Fabian og Max der da. Om første og andre plassen. De er nå i andre bøyen på tredje strekken. Det ser ut som at Max tog litt ledning for Fabian da. Så kommer de nu mot tredje böjen och det är fortfarande Max före Fabian. Nu ut på målrakan i den här semifinalen. Klassen 10 till 11 år. På väg in nu mot mål kommer de här fältet. Och där är hela fältet i mål.